Vær så god. Oi, det her var bra lyd, ja. Hører alle meg? Antar det. Jeg skal snakke om kartlegging av naturtyper, sånn litt generelt, og så kanskje mest om terrestrisk. Så hørte dere litt om marint i sted, og så kommer det litt om limnisk i morgen på dagen om ferskvann. Så nå blir det først litt om alt, og så litt mer om terrestrisk kartlegging. Så det har vært mye debattert i det siste, forresten. Kartlegging. Det har vært mye i nyheten og hva som er bra kartlegging, og hva som ikke er bra kartlegging, og hva som fortjener tillit, og hva som ikke fortjener tillit, og så videre. Så det er viktig, for dette er jo brukersida av NIN-systemet. Det er jo når kartene er lagd, og man skal fatte noen beslutninger om hva som skal skje i naturen, at NIN-systemet kommer til anvendelse. Så det er hyggelig med et godt system, men det er enda hyggeligere hvis det fungerer i praktisk forvaltning da, til det formålet det er tiltenkt. Og fatte beslutninger om for eksempel det skal hugges eller ikke hugges, om det skal bygges en vindmøllepark eller ikke, om det skal lages en vei der, eller om veien skal gå ved siden av, og så videre. Så det er jo i stor grad det her kartlegging handler om, da, men i første omgang, for oss som sitter i den enden her av systemet, så er det jo for å lage gode kart da, som er formålet. Og så får vi overlate anvendelsen til noen andre. Da kommer jo alle samfunnssektorene inn med sine interesser og sin verdisetting og sine formål. Så for min del, som jobber i denne enden av systemet, så er det bare om å gjøre å lage brukbare kart da, og finne ut av hvordan man gjør det. Så det jeg skal snakke litt om, det er hva kartlegging er, og så ta noen praktiske eksempler på hvordan man kan bestemme naturtyper og avgrense kartfigurer og sånne ting. Og så er det litt hvordan man kan tilrettelegge systemet og omgivelsene for å få kartlagt. Og så er det jo det at kartene stort sett alltid kan brukes til litt mer enn det du tror. Så vi skal se litt på det også. Så hva er kartlegging? Det er vel ikke så veldig ukjent for de fleste det, men de fleste forbinder det kanskje bare med det å gå ut og lage kart, da, så ta med seg flyfoto eller en pad eller en felt-PC med GPS og så gå rundt og kartlegge. Så er det sånn da at du får et kartografisk riktig kart ut i andre enden som du kan bruke, koble på andre kart, slenge på veier eller traseer eller hytter eller hva som helst, og så kan du gjøre en analyse av det der da. Hvis du planlegger et hyttefelt, så kan du dumpe det hyttefeltet ut i et naturtypekart, og så kan du se om det treffer sjeldne og sårbare naturtyper eller ikke. Så kan man fatte beslutninger deretter. Så det er mange andre måter å lage kart på. Det som faktisk er mest vanlig for de fleste kartene i Norge, er jo flybildetolkning. Så som standard kartserien i Norge, N50, den som de fleste som kunne kjøpe som sånne kartblad, det er tolka. Da har sittet folk på flyfoto, og så har de tegnet ut på flyfoto. Vei og skog og myr og vann og sånn. Og så har de tatt noen stikkprøver ute, men stort sett så er kartet laget basert på flyfoto. Så du kunne jo tenke deg at det kunne vært gjort på en del naturtyper også. Ikke alle selvfølgelig. Hvis du har skog, så ser du jo bare, i flybildet så ser du bare krona på skogen. Du ser ikke hva som er under krona. Hvis det er tett kronedekke, så hjelper det ikke å sitte og stirre inn i flyfotoene. Hvis all den døde veden og alt det spennende skjer på bakken, så må det jo ut da. Men noe kan man kanskje bruke flyfoto på, så noe kan man bruke fjernmåling på. Det kan være tradisjonelle satellittbilder, eller det kan være LIDAR, altså laserdata, som gir deg forskjellen på for eksempel bakkenivå og kronenivå, så får du høyden på skogen for eksempel. Eller det kan være sonar, sånn som Theis snakket om. Fjernmåling er jo masse rart, det er bare altså noe som måles fra en avstand. Skiller ofte mellom aktive og passive sensorer. Altså vanlige satellittbilder er stort sett passive sensorer, mens LIDAR og sonar og sånne ting, det er aktive sensorer. De sender ut et signal, og så får de et signal tilbake. Mens satellittene, de bare mottar signaler fra overflata. Det er passive sensorer. Så nå utvikles det mye mer aktive sensorer. Og da må vi regne med at i fremtiden at vi kan få mye mer bruk av den type sensorer til kartlegging. Så det er mange måter å drive kartlegging på. Det er klart at NIN-systemet er veldig mye basert på arter da, i felt- og bunnsjiktet, som definerer naturtypene. Og da er det feltarbeid da, som er tingen foreløpig, så hjelper det ikke å ha Sentinel-satellittbilder med 10 meters oppløsning. Du ser ikke artsvariasjonen på sånne type kart. Og du ser det i hvert fall ikke i skog, som kanskje er det mest betente
tema da. Sånn arealbruksmessig, men det vanskelig å si det nå som vindmølleparker og alt kommer opp til overflata og bunntrålinga suser av gårde og sånn, så kan det være mange betente temaer da, så jeg skal være litt forsiktig med å si hva som mest betent. Men i hvert fall for en del av de temaene så det foreløpig ikke sånn supergode resultater av maskinlæring og artificial intelligence og sånne type ting med de aktive sensorene heller. Så det må fortsatt folk ut, så de som feltbiologer trenger ikke foreløpig å være veldig redd for jobbene sine. Så det jo mange som tenker seg at kartlegging stort sett å gå ut og kartlegge naturtypene, men det mye annen type kartlegging også. Du kan kartlegge egenskapene, sånn som det Rune driver med borte i hjørnet der oppe. Kartlegge liggende død ved. Liggende død ved ikke en naturtype, det en egenskap. Du kan ha mye eller lite av den. Det kan være sterkt nedbrutt eller lite nedbrutt. Det kan være grove dimensjoner eller små dimensjoner osv. Dette egenskaper knyttet til død ved. Det kan du kartlegge. Du kan kartlegge det uten å kartlegge naturtypen hvis det det som mest interessant. Så det ligger som en del av beskrivelsessystemet, som variabler i NIM-systemet. Hvis du har lyst til å lage et egenskapskart, så kartlegger du bare egenskapene uten å kartlegge naturtypene. Det kan du fint gjøre. Avhengig av formålet. Så formålet styrer hvilke metoder du kan bruke, og hva du må gjøre. Så kan det jo være som Theis var innom her, at du har en blindsone. Det vil du ha i limnisk også. I hvert fall hvis du går til litt dypere vann og sånn, så kan det bli like blindt som det kan være marint. Mens i elver og grunne innsjøer og sånn, så kan du bruke vannkikkert eller båt og sånne ting, og få et innblikk allikevel. Og kanskje du må bestemme typen gjennom å ta vannprøver. For eksempel finne ut den kjemiske sammensetningen av vannet. Så da kartlegger du, går du ute og så avgrenser du sånn du tror det og så tar du vannprøver underveis, og etterpå så bestemmer du typen i de kartfigurene du har lagd. Det blir en litt annen metode. Hvis du driver i skogen, så går du ute og tegner ut figurer, og så bestemmer du naturtypen, og så legger du inn hvor mye død ved det i den polygonen, og så avslutter du den og trykker send, eller lagre, eller et eller annet. Mens du i limnisk, så må du kanskje kartlegge det du tror polygonet, og så må du ta noen vannprøver, og så må du korrigere basert på de vannprøvene etterpå. Legge inn naturtypen etterpå. Så kartlegging og hvordan det gjennomføres, det kan skje på mange måter, og ha mange prosesser. Forskjellige trinn, avhengig av hvilket system du kartlegger, og hva slags resultat du skal ha, og hva du skal bruke det til etterpå. Samme med vann. Altså hvis du skal modellere, så må du ta noen, så selv Theis og alle andre som gode på modellering, de trenger jo noen treningspunkter. Kanskje du tar noen grabbeprøver fra sedimentene, ser på artssammensetningen der, ser på sedimentene, måler et eller annet. Eller at du tar noen transekter eller noen boreprøver eller hva som helst. Og så kan man, som Theis var innom, bruke modeller og satellittbilder og andre typer ting for å få en grov oversikt, kanskje. Så hva som kan kartlegges og hvordan dette gjøres, det varierer. Man kan for eksempel kartlegge en naturtype, en sånn klassisk naturtype-polygon, altså en myr. Avgrense en rik myr, for eksempel. En kalkrik myr med orkideer. Den har vi lyst til å kartfeste, for den har vi absolutt ikke lyst til at det skal gå en vei gjennom. Du kan også kartlegge naturtyper som linjer. Det kan være klipper og bergvegger, bratte linjeelementer som ikke har noe utstrekning. De ikke veldig små. Når du ser det ovenifra, så det bare en tynn stripe. Du kan kartlegge det som linje. Eller du kan kartlegge punkter, for eksempel en liten kilde. Det 3 forskjellige dette vektordata vi snakker om nå. Det 2 typer kartdata. Det rasterdata, som mer som et bilde. Bortsett fra at i bildet så det ikke koordinater knyttet til hver celle, mens det det på et kartriktig satellittbilde, for eksempel. På et flybilde så det også det. Så kan du kartlegge linjer, og så kan du kartlegge punkter. Da. Det de 3 kartformene du kan bruke i vektorformat. Det veldig smart for veldig små ting. Du ser det at hvis du zoomer deg inn på det der flybildet der, inn på den kilden, så vil du bare se graut. Så det gir ikke noe mening å prøve å tegne ut den kilden. Og hvis den kilden 1 kvadratmeter stor, så det ikke noe mening å stå og prøve å finfigurere ut en 1 meters kilde. Det mye smartere å bare si at her det en kilde, og så kan du legge inn et punkt, og så kan du si for eksempel til det punktet, den kilden den 5 kvadratmeter stor. Og så sier du selvfølgelig hva slags kilde det da.
Så det å bruke mulighetene i kartsystemene, det er smart. Så kan du for eksempel kartlegge egenskaper. Det kan være at her er det en grønn figur som avgrenser hvor det er liggende død ved. Så kan du legge inn hvor mye liggende død ved det er, hva slags treslag det er av liggende død ved, hvor store de er, og så videre. Og hvis du vil, så kan du kombinere. Du kan kombinere på alle mulige rare måter. Du kan for eksempel kartlegge bare egenskapene, og så kan du kartlegge bare liggende død ved, og så i stedet for å kartlegge naturtypen først, og så si hvor mye liggende død ved er, så kan du kartlegge liggende død ved først, og så kan du si hva slags naturtype det er innenfor den polygonen her. Og si at innenfor det polygonet her har vi 3 naturtyper. Vi har blåbærskog, og så har vi lyngskog, og så har vi 10% med kalkrik eikeskog. Litt usannsynlig akkurat i den polygonen der, men det er en annen måte å gjøre det på. Det er litt avhengig av hva du skal bruke dataen til, og hva slags format du ønsker dataene i, og så videre. Så dette kan settes opp på veldig mange måter. Dette er vektordata. Så de modellene som du får, som Theis snakket om i sted, det er stort sett rasterdata. Da får du en eller annen verdi for et eller annet du ønsker en verdi for i hvert piksel. Det kan være at du har lyst til å bestemme naturtypen i hvert piksel, eller at du har lyst til å bestemme en eller annen egenskap i hvert piksel. Eller om du har lyst til å gjøre begge deler. Ja, det er forekomst av en variabel, kartlagt som et punkt også. Så du trenger ikke bare å kartlegge naturtypene som punkter, du kan kartlegge variabelen som punkter og lungenever. Eller du kan kartlegge stokkene som linjeelement hvis du vil det. Hvis du er veldig opptatt av å få med alle detaljene, så kan du jo streke opp hver enkelt stokk i skogen. Da må du ha ganske god tid. Og det er noe av det som kanskje er utfordringen her, at vi har 320 000 kvadratkilometer med areal på fastlands-Norge. Og så er det mange i salen her nå, men vi er tross alt ikke så mange i forhold til hvor mye natur vi har. Så hvordan du setter opp den kartleggingen, det er litt avhengig av hvor raskt du må ha framdrift, hvor kjapt trenger du de kartene her. Jeg vil si det at sånn som samfunnet er innstilt nå, for å være helt ærlig, så trenger vi de kartene fortere enn bare faen. Og det er fordi det er kjempestore interessegrupper nå som står og presser på for å bygge ut i naturen. Hvis du skal få framdrift, så må du gi slipp på detaljer. Da må du akseptere det. At ok, for å få kart fort nå, for å kunne stoppe de tingene som må stoppes, så må vi kanskje kartlegge uten å få med oss de detaljene vi egentlig er interessert i, fordi vi trenger framdrift. Så det må tas avveininger hos de som setter ut oppdrag, og de som bestiller kart og så videre, som tar hensyn til budsjettet, hvor mye penger har vi, hvor mye folk har vi, hva slags utstyr har vi, hva skal vi ha for slags resultater, hvor fort trenger vi de resultatene. Hvis du ber om alt, så er vi ferdige om 10 000 år. Hvis du ber om litt, så kan vi være ferdige om 3 år. Og så gjelder det å finne den balansen mellom hva du trenger, og hvor dårlig tid du har. Så det å sette opp og bestille og organisere kartlegging, det er ganske krevende. Vanskelig. Det er ikke sånn at du bare liksom fikser det i løpet av noen timer på jobben en morgen. Til hjelp da, for de som skal ut og kartlegge, eller lære seg kartlegging, eller bare forstå hva de kartene som er lagd viser, så har vi lagd noen veiledere. Så de blir jo nye veiledere nå når NIN 3.0 kommer, men foreløpig er det de gamle veilederne som gjelder. Så det er en hovedveileder for de som har lyst til å liksom lære seg litt om kartlegging generelt. Og så er det 3 spesifikke feltveiledere, en for terrestrisk, en for limnisk og en for marint. Så alt det blir jo oppdatert nå til høsten, men i sommer så er det de veilederne der som gjelder. Og de finner dere hvis dere går inn på Artsdatabanken og ser på kartlegging på NIN. Der ligger alle veilederne som er siste versjon ute til enhver tid. Ligger også ute for eksempel beskrivelser av kartleggingsenhetene, beskrivelser av variablene, og hvordan de skal brukes, ligger ute der også. Så det høres jo veldig enkelt ut å bare skulle gå ut og lage en figur over liggende død ved, men denne kan lages på veldig mange måter.
Hvor store skal trærne være for at du skal telle med dem? Skal det måles som tetthet per dekar, eller skal det måles som antall i polygonet? Og så videre, og så videre. Det kan settes opp på 100 forskjellige måter. Uansett hvordan du setter opp, så er det noen som vil være misfornøyde. Så hvis noen er litt misfornøyd med sånn det er i dag, så er det helt greit. For at setter du det opp på en måte, så blir noen fornøyde. Og setter du det opp på en annen måte, så blir de første misfornøyde, men de andre blir fornøyde. Så at det er ikke noe sånn fasit på hvordan man setter opp systemer for å få kartlagt det. Men her står det i hvert fall litt om hvordan de kan brukes. Og så er det oppdragsgiverne som spesifiserer hvordan de vil ha det. Så hvis Miljødirektoratet setter ut et oppdrag, så spesifiserer de i sin instruks hvordan vi har det. Vi gir bare generell veiledning og råd. Det er jo de som betaler for jobben som skal gjøres, og som trenger kartene i andre enden, som må få lov til å definere hva kartene skal inneholde, og hvordan de skal være. For det er de som har behovet for å bruke dem i ettertid. Så kartleggingsprosessen er jo vanligvis sånn at man for eksempel får et oppdrag, eller bestemmer seg for å gjøre et eller annet i en masteroppgave, eller har et forskningsprosjekt eller et eller annet, og så går det inn i en del forarbeid. Og så er det litt feltarbeid, og så til slutt så er det noe etterarbeid, og så er det gjerne en liten sak som er utrolig viktig, og det er jo kvalitetskontrollen i ettertid da. Så det er ikke bare marint, det er utfordringer med kartlegging, det er utfordringer med kartlegging i alle bauger og kanter. Ikke bare når det gjelder min kartlegging, det gjelder alle typer kart. Det er mange som tar opp kartene fra Statens kartverk og tror at kartet er riktig. Så de tenker at der det er skog i kartet, der er det faktisk skog. Eller der det er myr i kartet, der er det myr, og der det ikke er myr, der er det ikke myr. Og sånn er det selvfølgelig ikke. Kartene er så gode som man klarte å lage dem i det øyeblikket man lagde dem. Men for eksempel så ble det gjort en undersøkelse på myr, på altså de standardkartene i Norge, og det viste at det manglet 10 000 kvadratkilometer med myr. Som man ikke har sett i flyfotoene, og som da er uteblitt. Så det er jo interessant når man regner ut karboninnholdet i myr med desimaler, når det mangler 10 000 kvadratkilometer med myr. Da. Kan eventuelt justere litt på beregningen og kanskje legge inn et litt større slingringsmål der, tenker jeg da. Men prosessen er jo sånn nå eller prosessen er i endring. Sånn har prosessen vært i veldig mange år, at man forbereder seg, laster inn noen flyfoto på padden, og så går man ut. Og så etterpå så retter du opp tekniske feil, og så sender du det inn til en geodatabase, og så oppbevares kartene der. Det er klart med disse aktive sensorene og mer digitale hjelpemidler, så er den prosessen der i ferd med å endre seg litt. Så nå er det mindre etterarbeid, for eksempel, enn det var før. Og så er det litt mer forarbeid. Og skal du drive modellering, så er det mye mer forarbeid og mye mer etterarbeid, og ganske lite feltarbeid, for eksempel. Selv om det feltarbeidet kan være utrolig krevende. Altså hvis du skal på tokt marint, så sier jeg ikke at det er lett og ledig, og du hopper opp i jolla og samler litt data ute i Barentshavet. Men allikevel så er, skal vi si, prosessene og arbeidsmengden knyttet til felt litt mindre nå enn det den har vært tidligere, hvis du går i den retningen. Så dette er litt avhengig av hva slags system man kartlegger, og hva slags materiale og metode man velger å bruke. Og hva du skal se etter, for eksempel. Det kan jo godt tenkes at man kan ta ut for eksempel blokkmark i fjellet i Norge på fjernmåling. Det er ikke sikkert det er nødvendig at vi sender hundrevis av folk opp for å telle stein i Jotunheimen. Det kan hende at det går fint å bruke fjernmåling når du skal kartlegge blokkmark i fjellet. Men det går ikke like bra når du skal kartlegge skog i lavlandet. Så det kan hende at innenfor et sånt stort kartleggingsprosjekt så kan du bruke flere metoder. Du kan også tenke deg at du setter opp en produksjonsprosess da, hvor du starter med oversiktskartlegging basert på fjernmåling for aktive sensorer, og så lar du folk jobbe med flybilder der du mener det er interessant, og til slutt så sender du ut folk på et litt mindre areal, fordi det er feltarbeidet som ofte er den kostnadsdrivende komponenten her. Da. Det å sende folk ut, det koster mye penger. Og det er tidkrevende. Spesielt i Norge. Det er jo greit å sende folk ut i Oslo. Det er ikke noe problem å gå ut her og kartlegge hagen, men når du er i Indre Troms, så er det fort helikopter og båt og ymse styr. Da blir det litt kostnader knyttet til kartlegging. Så jeg tror dette er den svenske måten å gjøre det på. De bruker satellittbilder for å grovkartlegge hele landet, og så setter de det ut til Lantmäteriet for tolkning på flyfoto, og så til slutt så sender de folk ut på en 10-15% av arealet. I Norge så er vi foreløpig
Og der da, vi sender bare folk rett ut. Det ikke helt sikkert det det smarteste å gjøre, men samtidig så det noe sånn at man må komme i gang da. Og så sender vi i hvert fall folk direkte ut der det et press på naturen. Vi sender dem ikke ut vilkårlig. Du sender dem ut der det ligger planer for utbygging. Så sånn sett så det ganske fornuftig det vi gjør også da. For det tar jo litt tid å drive og jobbe med de satellittbildene og flybildene. Og det ikke sånn at du kan sette deg på maskinen og trykke på en knapp, og så får du kart ut i andre enden. Hvis noen tror det, så de på feil planet altså. Du kan gå inn på en del sånne sider nå og få en tekst ut i andre enden, som sikkert veldig fin, men du får ikke et bra kart ut i andre enden. Ja, så hva et naturtypekart da? Tenker jo alle at det jo selvsagt. Et kart som viser hvor du finner naturtypen i landskapet, det jo greit det. Og det representerer et forenklet bilde da, av virkeligheten. Det viktig å si det. Og hvor sterk forenkling det av virkeligheten, det handler om målestokk-skala. Så Theis nevnte det at vi kunne kartlegge i 5000 eller 10 000 eller 20 000 eller 50 000. Og hvis du velger 1-5000 så får du veldig detaljerte kart. Høy romlig oppløsning og høy tematisk oppløsning. Mens hvis du velger 1-20 000 så får du lavere romlig oppløsning og færre enheter. Dårligere tematisk oppløsning. Men samtidig så får du mye større framdrift da. Hvis du har færre typer å velge mellom, og du ikke trenger å kartlegge veldig detaljert ute, så går det kjappere fremover. Så hvis du trenger resultatet raskt, så går du for 1-20 000. Hvis du har god tid og trenger masse detaljer, så går du for 1-5 000. Dette ikke sånne valg som vi som sitter inne i rommet her nå tar aktivt. Det jo sånn som oppdragsgiverne må finne ut av. Basert på hvor dårlig tid de har, hvor raskt må beslutninger tas, og hvor mye data trenger vi for å fatte gode beslutninger. Så må vi sette sammen noen pakker som gir det de trenger. Men det en forenkling. Naturen klassifisert. Kartene blir målestokktilpasset. Og jo lenger opp i målestokktilpasningen du går, jo færre enheter blir det, og jo på en måte mindre innhold blir det i kartene, men jo raskere går det. Så dette jo noe som vi har lagd. Da. Det derfor vi har lagd målestokktilpasset kartleggingsenheter. Det for at man skal kunne velge og for eksempel kunne gå raskere fram for å få en oversikt kjapt. Så som de vindparkområdene som bygges ut nå i Fosen, og Digermulen i Finnmark som planlagt, og alle det svære arealer. Hvis du skal kartlegge de heldekkene 1-5000, så kommer det til å ta fryktelig lang tid og koste dritmye penger. Og nå har de jo ventet i 500 dager, da, så hvis de skal kartlegge 1-5000, så må de vente i hvert fall 500 til. Hvis du kartlegger 1-20 000, så får du svaret i løpet av en sommer. Så det jo sånne ting som man må finne ut av. Hvor kjapt trenger du svaret? Der, ja. Og legger du inn variabler i tillegg. Det kan hende at du har lyst til å si hvor høyt det krattet På Island så kaller de jo det der skog. Når krattet 1 meter høyt, så definerer de det som skog. Det gjør vi ikke i Norge. Når standard trehøyde i Norge 5 meter, men vi kan bruke 2 meter på der skogen undertrykt av klimatiske eller edafiske årsaker. Da. Så det artig det. Når du skal sammenligne kart på tvers av landgrenser, så kan det bli mye morsomme resultater. Så dette gjøres jo på flyfoto, ikke på skråbilder, og da vil det godt se sånn ut. Da avgrenser du arealene, og så legger du inn naturtypen og eventuelle variabler som du har blitt bedt om å legge inn. Stort sett så vil jo oppdragsgiveren fortelle deg hva du skal legge inn i polygonene. Et polygon en kartfigur, vektorkartfigur, som har et areal. En linje og et punkt har per definisjon ikke noe areal. Et punkt bare et koordinat uten areal. Men det kan for eksempel være at de har lyst til å vite om myra på Hvaler der drenert eller ikke. Hvis de ønsker å vite det, så må de sette opp det som en variabel som du skal kartlegge i den myra. Så må de fortelle deg hvordan du skal gjøre det. Kan det for eksempel være at det står at det tett drenert eller lite drenert. Da velger du mellom 1 og 2, det veldig enkelt da. Da går det kjapt. For da bare huker du på en knapp, tett drenert. Så må det jo stå hva som tett drenert da. Så at du gjør det riktig, så at ikke du velger tett drenert, og du velger lite drenert. Det ikke noe smart.
Så alle må kalibreres. Alle kartleggerne må gjøre det samme. Så du har 100 kartleggere ute, så må de 100 kartleggerne gjøre det på samme måte. Hvis de gjør det forskjellig, så vil jo det si at det er avhengig av hvem du sender ut. Sender jeg ut deg, så får jeg lov til å bygge ut. Sender jeg ut deg, så får jeg ikke lov til å bygge ut. Vi sender ut han der, og vi tar han hver gang. Skummelt. Og det høres jo helt vilt ut, men sånn er det jo faktisk. Man kan velge hvem man gir oppdraget til. Noen kan litt oftere finne litt færre ting enn andre, sier ryktene. Jeg har ikke forsket på akkurat det, men gossips er jo alltid interessant. Altså jeg får ta det for sannhet inntil VG har bevist det motsatte. Det der kartet der, det dekker alle områdene. Litt lite variasjon i sjøen der, skal jeg ærlig innrømme, Theis, men de har i hvert fall fått med seg hva som er vann, da, og hva som ikke er vann. Og der har du et sånt heldekkende eller arealdekkende kart. Da har du kartlagt alle naturtypene innenfor et avgrenset område. Du kan tenke deg at hvis du for eksempel ønsker å få vite hva som finnes i verneområdene i Norge, så er det ikke så jævlig smart å begynne å kartlegge verneområdene og starte i Agder, og så begynne å kartlegge alle verneområdene heldekkende. Det har du ikke noe behov for. Da tar du en utvalgskartlegging. Det er akkurat som man gjør når man ønsker å vite hva folk stemmer ved neste valg. Går de rundt på alle dørene i hele Norge da, og spør alle personer i hele Norge hva vil du stemme ved neste valg? Nei. De tar et uttrekk på 1000 tilfeldige, og så spør de hva mener du? Og så får de svaret. Og det kan man gjøre med kartlegging også. Da kan du ta et tilfeldig utvalg innenfor verneområdene, legge ut 1000 flater. Hvis du vil ha sinnssykt god statistikk, veldig stor trygghet for at det du får ut av resultatene er riktig, så sier du 10 000 flater. Og så går det 100 ganger fortere enn å sende ut folk for heldekkende kartlegging. Du kan legge inn mye mer presisjon, du kan legge inn mye mer variabler, fordi de skal kartlegge mye færre områder, så du kan få mye bedre data ved å gjøre det på den måten. Så ønsker du for eksempel statistikk over hva man har i verneområdene i Norge i dag, så legger du ut en utvalgsundersøkelse. Og det er veldig relevant, fordi nå har vi skrevet under en ny protokoll, Montreal-protokollen, og der står det at vi for eksempel skal ha et representativt vern. Hvis vi skal ha et representativt vern, så må vi vite hva vi har. Vi får ikke vite noe om hva vi har ved å drive heldekkende kartlegging, for de 320 000 kvadratkilometerne de blir ikke kartlagt før om 1500 år hvis du skal lage sånne kart. Så da må vi foreta utvalgskart. Derfor så er det et prosjekt i Norge nå som heter ANO, som er arealrepresentativ naturovervåking. Legger man ut tilfeldige flater, så kartlegger man dem. Så får du vite hva du har, og så lager du en overlay mot vernearealene, så får du vite hva som er vernet og hva som er utenfor. Da kan du si om vi har et representativt vern eller ikke. Det er en annen måte å kartlegge på, som egentlig er ganske smart, til sitt formål. Men hvis du har lyst til å vite akkurat hvor stien gjennom det området her skal gå, så er ikke det der noe smart. Da må du ha et sånt kart. Så hvis du skal planlegge for hvis Birken, for eksempel, det Birken-rittet, eller hva det heter, de der gærningene som sykler i gjørme og blir dårlige og havner på sykehuset, hvis du skal lage liksom traseen for den, så må du ha et heldekkende kart da. Så det er formålet som bør styre hva du går for. Hvis du bare er ute etter for eksempel myr, da, så nå er det veldig høyt fokus på klima. Da. Og myr lagrer masse karbon. Hvis du har lyst til å vite hvor mye karbon som er i myra, så må du få kartlagt et myra. Da. Nå vet vi at det mangler 10 000 kvadratkilometer, basert på statistiske utvalgsundersøkelser. Men vi vet jo ikke hvor myra er. Vi bare ser av utvalget. Vi har spurt 1000 stykker. 1000 steder ute i Norge har vi spurt om hvor mye myr har dere. Ja, har dere så mye myr? Og så har vi ekstrapolert de dataene til hele Norge, og så har vi funnet oi, her mangler det 10 000 kvadratkilometer i Norge, men vi vet ikke akkurat hvor myra er. Da må du kartlegge myr. Da kunne man jo tenke seg å bruke NIN til bare å kartlegge myr, sånn som du ser på kartet der. Da har du altså en utvalgt naturtype som du kartlegger spesifikt. Da traver du over alle områdene, og så sier du hvor det er myr og hvor det ikke er myr, og så klassifiserer du kanskje myra. Det er ganske kjapt da, hvis du bare vil vite trenger vi kjapt informasjon om myr. Da gjør du typisk det. Hvis du er redd for at myra skal bli ødelagt, hvis det er det som er problemet, så kartlegger du kanskje bare myr der hvor det er utbyggingsprosesser i gang. Kommunene har jo et krav på seg til å planlegge, så de oppgir jo planområdene sine. Her ønsker vi å bygge hytter, her skal det være landbruk, natur- og friluftslivsområder, LNF eller hva det heter, forsvarsområder og så videre. Da kan du plukke ut planområdene og kartlegge bare dem.
Da går det selvfølgelig veldig kjapt. Da har du små arealer, utvalgte naturtyper. Da dundrer det fremover. Så alt dette her bare eksempler på kartlegging med litt forskjellige målsettinger og litt forskjellige innhold og litt forskjellige oppsett. Og så er det mange, mange flere valg enn dette. Det er 4 eksempler her nå. 1, 2, 3 pluss de firkantene. Og så kunne du bare lagt til 15, 20, kanskje 30 andre måter å gjøre det på. Du kunne kartlagt på transekter. Du kunne kartlagt i punkter. Og så videre haugevis av måter å gjøre dette på. Så kan du som sagt kartlegge bare egenskapene også. Eller du kan kombinere egenskaper og naturtyper på ulike måter. Du kunne tenke deg at du bare kartla liggende dødved. Hvis det er der det er høyest press nå, så er det smart. Ja, skal ikke ta så veldig mye av dette. Ja. Egenskapene kan jo knyttes til de polygonene over naturtyper. Så hvis du går ut i skogen og så finner du blåbærskog, så lager du en figur som du kaller blåbærskog, kartfigur. Her er det blåbærskog. Og så kan du legge inn egenskapene i den figuren og si for eksempel i gjennomsnitt hvor mye liggende død ved det er. Det er en måte å gjøre det på. Du kan jo tenke deg det at innenfor den der blåbærskogen så er det noen områder som har masse liggende død ved og noen som har litt mindre død ved. Og da kan du bruke den egenskapen til å si at vi er ikke egentlig så interessert i bare blåbærskogen. Vi er interessert i å vite hvor det er blåbærskog og mye liggende død ved. Da må du dele det polygonet i 2, så må du si at den delen har liggende død ved og blåbærskog. Den delen den er bare blåbærskog. Og da bruker du den egenskapen til å splitte opp kartfigurene. Da blir det dobbelt så mye arbeid da. Men så får du også mye mer presise data selvfølgelig. Så kan du la egenskapen bestemme kartfiguren og legge til naturtypen hvis du vil det. Det vil være å gå i helt motsatt retning. Det er også fullt mulig. Så det er mange måter å bruke de egenskapene på. Og vi gidder ikke å diskutere det, men det har masse forskjellige fordeler og ulemper. Måter å gjøre dette her på. Ja, så hvem er det som trenger disse kartene? Det er en haug med forskjellige brukere. I Norge så er jo miljøansvaret det er sektoransvar for miljøet. Det vil si at skog har ansvar for miljøet i skog. Og så har Forsvarsbygg ansvaret for miljøet innenfor sine eiendommer. Det er jo store skytefelt og treningsområder. Og der er de ansvaret, og så er det sektorisert. Da. Og så har Klima- og miljødirektoratet, eller Klima- og miljøsektoren, har et overordnet ansvar for å koordinere dette her. Da. Men det vil si at det er masse folk som kan tenke seg og ha interesse og bruke kartene, avhengig av formål. Da. Jeg skal ikke gå inn på det. Men når det kommer til kartlegging, så er det kjempestor forskjell. Da. Hvis du bare ønsker å beskrive naturen, så er det greit, da holder det med NIN. Da trenger du bare semantikken i systemet, da trenger du språket. Da. Bare sørge for at alle beskriver naturen på lik måte. Da trenger du bare et system som gir deg ordene for hvordan du skal beskrive naturen. Mens hvis du skal forvalte arealer, så må du lage et kart. Da må du si hvor ting er, og så må noen etterpå finne ut hva som er viktig for samfunnet, og hva som ikke er viktig for samfunnet, eller naturen. Hvis du skal overvåke endringer i naturen, så må du ha et mye mer presist kart. Da går du for 1 til 5000 eller enda høyere oppløsning. Kanskje du går for punktkartlegging, så at den som kommer etter deg om 5 år, ikke gjør noe som skilles personen, men følger systemet. Så at de endringene som registreres, de skilles faktiske endringer i naturen, ikke oppfatninger hos den personen som går ut og kartlegger. Da må det være veldig høy presisjon. Helt annen type kartlegging. Så alt dette er bare eksempler på hvordan du må sette opp kartlegging for å treffe forskjellige formål. Ja. Litt praktisk her nå. Dette ble mye teori da, på noe så enkelt som å kartlegge. Ja, kan vi gå ut da, og så ta et eksempel her. Ja, hvordan bestemme riktig naturtype etter NIN? Jeg har jo som undervist noen år i sånn kartlegging i feltet, og det er mange som er litt frustrerte. Da. Det er sinnssykt mange typer, og det er dritkomplisert. Og det er banning og sverting, og Anders er hyperaktiv, og det ene med det andre. Du får det slengt etter deg. Altså. Men bare tenk nå, bare sitt her nå og følg med litt her nå. Det er egentlig superenkelt. Du kommer ut, og så går du bare helt på toppen av systemet, og så spør du deg selv hva slags hovedtypegruppe er dette. Er det her vann? Nei,
Da limnisk og marint ute. Det våtmark? Nei, det der fastmark. Jeg blir ikke blaut på beina når jeg går ut. Det er helt fint. Bare ved å bestemme hovedtypegruppen, finne ut hvem av disse her det er. Hvis du bare treffer riktig der, så du kvitt 6/7 av systemet. Så fort blir du kvitt kompleksiteten i systemet. Da. Du bare går inn på toppen, og så jobber du deg nedover i rotsystemet. Start øverst, gjør det lett for deg selv, og definer ut ting av systemet. Så kommer du fort ned til noe som er mye mer håndterbart. Så der ble vi kvitt 6/7. Det noen forstyrrelser der? Vi har jo 3 nivåer på kartleggingssystemet. Vi har naturlig, seminaturlig og sterkt endret. Dette sterkt endret? Ikke sjanseløst, dette ikke sterkt endret. Ok, da du kvitt 1/3 igjen av den 6/7. Det naturlig? Jeg vil si at det der ser veldig menneskepåvirket ut. Det ser enten slått eller beitepreget ut, enig? Jepp. Så da har du kvitt 2/3 av den 6/7. Det begynner å bli lite igjen av systemet. Det seminaturlig. Og det sterkt innslag av typiske da det sterkt innslag av typiske arter for seminaturlig mark. Så da vi kvitt 2/3 av den 1/7 av typesystemet. Så da det lite igjen av systemet. Så hvis du går litt logisk fram her, så blir du fort kvitt kompleksiteten i systemet. Og i feltveilederen terrestrisk så står det sånne tabeller som organisert så at det naturlige står først, så kommer seminaturlig, og så kommer sterkt endret. Så det lagd med tanke på at dere skal kunne ganske enkelt bli kvitt store deler av systemet og raskt komme til riktig type. Og så det hei med lyng, eller det eng med gras? Altså det boreal hei eller kystlinghei? Nei. Så det enten seminaturlig eng eller seminaturlig strandeng. Tror dere det strandeng? Ser ut som det veldig mye. Altså det halofytter eller et eller annet sånt oppi der. Det fra Røros, da, så jeg kan si det. Eller Tynset-området, så nei. Jeg har ikke noen av de der. Det seminaturlig eng. Så kjapt var det egentlig. Også etter hvert som man får øvd seg litt, så går jo dette på default. Det blir automatikk i det. Du jobber deg gjennom systemet og kommer rett på riktig hovedtype. Men fra hovedtypen, da smetter artskunnskap og økologisk forståelse veldig fort inn, og da blir det hakket verre. For T32 det ikke en lett sak. Det mange typer. Og da må du opp med artslista, og så må du se på de 21 kartleggingsenhetene og finne ut hvilken det er. Det kanskje enkleste å bruke de gradientene som Rune snakket om i går, og definere hvor du på de ulike gradientene, og så finner du ut hvilken type du på. Så dette en svagt kalkrik eng med mindre høydpreg. Og så etterpå så legger du inn de variablene som nødvendig å legge inn. For eksempel at det tresatt. Da. Dette ikke skogsmark. Det jo en eng i bånn. Så felt og bunnskikt reflekterer at dette engarter. Men du kan jo sette på at det 50% dekning med trær der, da, eller 40, eller hva det Det ligger i beskrivelsessystemet, og det skal da legges på den polygonen i etterkant. Så da gjør du det. Sier du nummer 1. Du har fått oppgitt av oppdragsgiveren at du skal si om det beiteprega eller slåtteprega når du i seminaturlig, og da gjør du det. Da velger du slåtteprega der. Det såpass mye urter der, og såpass lav dominans av gras at du kan anta at det slåtteprega. Og så har de bedt deg om å si noe om vannmetninga, så da får du velge veldrenert der da, ut ifra artssammensetningen og hvordan det ser ut i det området der. Så ja, vindsystemet komplisert, men gjør det enkelt for dere selv hvis dere ute og kartlegger. Ikke begynne å liksom brette ut hele systemet og så lete helt vilt. Liksom. Organisere materialet deres sånn at det blir enkelt for dere selv. Ja, altså hvordan lage natur på kartene? Det jo veldig enkelt. Da. Det det samme der, altså ikke gjør det verre enn det Jeg sier ikke at det lett, da, men det hjelper litt at vi har fått padder og nettbrett og sånne type ting med GPS. Da ser du i hvert fall hvor du Og så hvis du har flyfoto bak, så kan du i hvert fall få litt hjelp av dem. Så du trenger en PC eller en pad eller et eller annet, og så trenger du noe software. Og så det egentlig å begynne å streke opp da på prøve å avgrense naturtypene eller egenskapene som du skal lage da. Få det omsatt i kart. Så det å traske rundt da. Normalt sett så bør du oppsøke alle de polygonene du lager.
Så at du har vært på stedet og kan bekrefte at det du sier at det er, faktisk er det. Ja, så du kan slå av forskjellige lag. Det er et historisk kart. Du kan slå på gamle kart. For eksempel hvis du har lyst til å finne ut om det er gammel skog eller ung skog, så kan det jo være lurt å se på et gammelt flybilde. Da ser du jo om det har vært snauhøgg der tidligere. Det er ikke så lett alltid å se i skogen hvor gammel han er. Og da, du kan jo borre selvfølgelig da, trær, men da begynner tida å løpe. Lettere å ha med seg noen gamle flybilder og bruke dem. Du kan legge på høydekoter og få hjelp av topografien hvis du vil det, og du får jo vite hvor du er hen da, gjennom GPS-en. Så jeg skal ikke si så mye om det her. Det er jo stort sett programmer som er tilrettelagt for kartlegging, hvor du velger om du skal kartlegge et polygon eller en linje eller et punkt, og så begynner du å digitalisere, og så snapper den til de temaene han skal, og etterpå så kommer en nedtrekksmeny, og så velger du riktig naturtype. Og etter at du har gjort det, så kommer det spørsmål om de variablene, og så legger du inn de verdiene du skal for de variablene som oppdragsgiveren ber deg om. Da kan det hende, liggende død ved for eksempel, kan det hende at du må telle da. Gå litt rundt og telle. Da løper tida. Ja, typisk nedtrekksmeny da. Skal ikke dvele ved det der. Det kan settes på forskjellige måter å bruke forskjellige padder og software her. Uansett da, det er kartlegging, da er det sånn terrestrisk i hovedsak foregår at du bestemmer naturtypen, og så tegner du yttergrensen, og så velger du i panelet, og så legger du inn variablene. Og så er det tilpasset målestokker, som jeg sa. I NIN versjon 2 så er det laget kartleggingsenheter for de målestokkene her, men i NIN 3 så går vi over til 5000, 20 000 og 50 000. Og det er etter behov. Nå har vi jo testet kartlegging noen år, så har vi funnet ut hva det er etterspørsel etter, og hva det ikke er etterspørsel etter. Og for eksempel 2500 og 10 000, de målestokkområdene har aldri blitt brukt. Så da anser vi at samfunnet ikke er interessert i dem, og da tar vi dem ut av systemet, så at det blir mindre i systemet. Det er i seg selv et mål å ha systemet så lite som mulig. I hvert fall hos meg er det det. Jeg mistenker at det er litt uenighet blant oss som jobber med NIN om det, uten at jeg skal navnsette meg selv eller andre i den sammenheng, men jeg anser at det er viktig at systemet er håndterbart for de som skal bruke det, og da er størrelse i seg selv en faktor. Ja, vi trenger vel snart en pause, men jeg skal ta og gå gjennom hvordan de kartleggingsenhetene er lagd, så at dere skjønner det. For mange har liksom tenkt at det er litt dumt da. De fleste de tenker at det er jo kult med grunntypene. Og det kan hende at det er kult, men det er ikke så moro når du skal kartlegge og du har 1100 typer å velge mellom. Det er litt lettere å velge mellom 300 enn 1100. Hvis du sender ut 100 kartleggere og ber dem velge mellom 1100 typer, så blir det mye sjappas. Det er som å prøve å skyte på en blink, det. Så han ene han skal skyte på en sånn blink, og den andre han skal skyte på en låvevegg. Hvem tror du treffer blinken? Ja, han som skyter på låveveggen, han treffer uansett, han trenger ikke sikte engang. Og det høres jo selvfølgelig latterlig ut, da, men det er ikke det, for at hvis vi sender ut en person, og den personen finner en ting, og du sender ut en annen person, og han finner noe annet på det samme stedet, så får du mistillit. Da stoler ikke folk på kartene dine. Da sier de at de kartene her, de kan vi ikke stole på. Da har du mistet tilliten, og tilliten er det et kart har. Et kart uten tillit er ikke verdt en dritt. Da ser du hva som skjer. Da begynner de ulike sektorene å stille spørsmålstegn ved det du har gjort. Og så begynner diskusjonene, og så er det ingen som helt vet hva som er riktig, og så blir det aldri fattet noen gode beslutninger, og så velger man blant de kartene som passer best for det formål man har. Så hvis du har lyst til å bygge ut, så tar vi det kartet som viser lite trua natur, og hvis du har lyst til å verne, så velger du det som viser mye trua natur. Så det går ikke det, vet du. Det må gjøres på samme måte, og da er det sånn at det er lettere å få folk til å treffe riktig, hvis de har litt færre typer å velge mellom. Og ser dere målestokken der borte, så blir det færre typer. Du mister litt presisjon i tematikk, men du får bedre treff. Så skal du sende ut 500 personer, så må du gå på 20 000. Skal du sende ut 25 personer, som du kan trene skikkelig bra, og som du vet har spisskompetanse på arter, så kan du sende dem ut på 1 til 500. 1 til 5000 kanskje. Men skal du smelle ut 500 stykker, og halvparten av dem er ukvalifiserte, så må du gå opp i systemet. Hvis ikke så blir det bare tilfeldig hva du får av resultater. Fordi en del av de typene her, de er vanskelig å velge blant.
Vi skal ikke kategorisere hustak. Vi skal ikke si om det er takstein eller takpapp. Det er ikke noe vanskelig. Vi skal ut i naturen. Det er gradienter, det er arter. Det er gradvis variasjon. Det er romlig variasjon. Det er heterogenitet. Du kommer ut der, og så veksler det hele tiden. Du må ta noen valg, du må ta noen beslutninger. Så derfor er det satt opp sånn. Der. Så tar vi en pause på et kvarter. Så skal jeg fortsette etter pausen med noe annet. Jeg skal se gjennom nå i pausen, ja, om jeg gjør det. Systemet, da blir det enklere. Skal ikke si noe om det her. Jeg tror vi bare gir oss